Det aller siste vi skal snakke om i dette kurset, det er da konverteringer. Hvis du selger noe på din nettside, så vil jeg anbefale deg å ta i bruk konverteringer. Men det blir litt utenfor dette kurset, for det er litt mer avansert. Men kort fortalt så kan du her spore antall konverteringer. Og det er det som gjør Google Analytics supernyttig hvis du selger noe via din nettside. For da kan du finne ut hvilken målgruppe er det som kjøper fra din nettside. Hvor kommer trafikken fra som kjøper fra din nettside? Hvilke sider besøker de som kjøper fra din nettside? Så med en gang du har aktivert konverteringer, så får du utrolig nyttig informasjon under disse tre kategoriene her. For å lære dine beste kunder, hvem er de? Hvor kommer de fra? Hvilke sider besøker de? Og hvis du har lyst til å lære mer om Google Analytics, så har vi et kurs på utdannet.no. Vi har faktisk to kurs for øyeblikket. Vi har et kurs som går gjennom alt rundt Google Analytics, og så har vi et kurs som dekker konverteringer i Google Analytics. Så dette var jo da som sagt et gratis kurs der jeg hadde lyst til å prøve å gå gjennom mest mulig på kortest mulig tid. Men hvis du har lyst til å lære alt om Google Analytics, sjekk ut disse to kursene. Ok, det var slutten på denne videoen her. Hvis du har spørsmål angående Google Analytics, ta gjerne kontakt. Da kan vi fortsette i neste video.